Okay. Det var Riskafjord 2. Vi skiftet til kanal 19 i går nær søndag. Riskafjord 2 på 19 i går nær søndag. Den skjøtter som du ser i bauen, bondevåg 1, må stange motoren. Er det bedre for deg å ta den på siden eller meg? Jeg beklager, jeg tror nesten at du må ta den hvis du har mannskap. Jeg har et mannskap som har brukt livbein, så vi ganske invalide. Over. Nei, da tar vi den. Det går fint det. Da dreier jeg inn her og tar den på min bar på siden. Det kjempefint. Da sparer vi helsa til matrosen. Slutt. Det spørsmål om at dere skal ta en start med sammen. Thank you.
Okay. Håll bara fram rutbåt som håller med dig för att få bankgöring. Ja. Det er akkurat som dere har øvd på dette her flere ganger. Det tror jeg. Ja, det kan vi tenke. Hundvåg 1. Assistanse. Den ble litt varm i toppen, forstod jeg. Så. Det ble litt likere, ja. Ja, du må ikke ha mer åpning. Det er ikke folk som... Vi ser noe, men det kommer litt an på tida. Så hadde vi gjerne reist ned bare for å gå ned.
så i 1925 ble han solgt til Vesterås dampskipsselskap og gikk i ruter i Vesterålen og Lofoten. Den veldig original, har sin originale tid kunne komme seg opp av. Det utrolig kjekt å se Føresund her. Jeg har 42 på våpen og greier. Og Vielleicht muss ich jetzt setzen.
Ja, ikke her. Du hindert. Pass auf, da vorne ist ein bisschen nass. Go ahead. Gracias.
feinstyr, ja. Eller kanskje vi skulle... Ja, ha det opp. Jeg har vært rutesjef og drevet landets største dampskipsselskap med landets minste og mest dårlig betalte administrasjon. Du må jobbe deg, rett og slett jobbe deg hjem nu, Halvar. Det er ikke... Ja.
trossene bakom.